Men nakar jävligt hände. En dagen kom Satan, djävulen, till er. Hej, det är Dina Norrbergs CJ och tog vi ett kanal Verklöj. Och Verklöj så snackar vi om verklöjande biblerna och evangelierna. Och jag snackar oss i och tog kunde bära på nät och en verklan hot. Bætt njóðs og tjögnar gengar við þetta ég sem ætir tiltilíklar til eitt emas bílskói sem að fyrirskóð og það om nekkar tutningarmiklar líklar eða setningar nekkar tutningarmikl ting som tutningarmikl ting som bíblian lærir okkur og bætt njóðs er við komum til passion om sind og við séð ekki að okna þig neitt ég svo kunnum þið alltid senda tölunum búa og þess að við setja á spurningar sem var við okkur sem við tjögnar gengar så ønsker jeg også at vi kan sette oss sammen med deg, og så er det også velkommen alltid at sende meg en bov og sitte og spørre noen også i hva stod i, eller også om du tok sånn, ah, din er jo også mer du gjør det video om at jeg er evne, jeg skal ikke evne. Og i det så prøver jeg å ta oss og sende om sint. Hva sint er, vil si ofte over sint, men hva er det? Det er nærmere nærke som skiler oss fra gode. Og som alltid så prøver jeg å begynne vi hører om Jens og Daniel som sitter opp av noen spørninger. Vi halte alltid en ørla fitt og lærer ikke så var bæg for bøtt og jeg snakker som er eldre. Hvor tar seg alt sånn jeg om sint? Hvor er det så tødninger mye, vil det gjette seg vite? Jo, svarer jeg appen. Bøyblad sier dere at sint er overlødende med det gode. Sinten kom i høymen ved Adame. Hikk, hva stender i Rombrand og 5-12? Han rette Jens og åpnet Bibelen, og visste henne hva han skulle lese. Jens har lest. Som til synden kom i høymen ved øynene mennesker, og degen ved syndene, og degen så er strongt i døgnet til alle mennesker til alle synder. Daniel bredte henne av, så har vi ikke syndet. Jeg har ikke drivet nærkene. Jens har lagt at, jo Daniel, vi gjør alle åker du, åker skal være gjerne. Jo Daniel, svarer Jens. Vi gjør noe du skal være gjerne, men vi tar noe du driver når vi vender seg eller gjør det noe innan når vi liker med det. Trubelagen at vi gjør ikke alltid være vi er ved synda, sier appen. Til dømes at likva. Ikke akta for eldrene, lunast, et lave ilt i hoa i møter omkron. Til synd, jeg husker også skøpt. Åh, så det Jens og Daniel i fjellet. Så har vi synda, til det gjør vi. Hade just det vi läser bibeln svärar appen. Men vi läser att vi beter ojsne att det är en lösning för synd och gara. Så finns det spännande grek för att är synd. Jo, synd är att vara ålugen med att gå till att göra det som god inte inser. Synd märker att räcka vid synare av en normal. Så, god är en standard. För några ting som han inte vill skulle göra och ting som han inte vill skulle göra. Och tar vi Jerrys tingene som han inte vill skulle göra så är det synd. Lugga som om att vi tar en lov som säger om vad vi skulle göra och vad vi inte skulle göra. Och tar vi Jerra i möjlighetsar lov så är vi lovbrådare. Lov säger loven, färsla loven när vi skulle köra över förs. Om vi köra över förs så brådar vi lovna med de lovna ålöjen. Och till samma måtte vi gode. Synd mesker er ved honom øløyen. Men hvordan kom synden inn i heimen? Det leser vi dem i første mødsbøk, kapittel 3, vers 8-6. Da blir jeg alt vi, Adam og Eva, og du øyne bånen som god gav tøymen. At halte. Ser det ennfalt. De kan gjøre alt som du vilja, et av alt som du vilja, bare ikke hette treie. Det er jo mye ikke at du ikke skulle lete alt vi. Kallet treie til kunnskap med det godt og illt. Og god engst i etter øyne at de vore honom løyen og i hesen at de akta av. Og god sier om de vore øyeløyen, så skulle de dodja. Men så lønge de akta av god, så gjenge de sammen vi god i orsakernom og tås av vi ham, samfunnet var fullkomme. Og de vore lukkelig, de vore glede sammen. De kunne snakke av vi god, akkurat som jeg kan gjenge og snakke av vi mannen enn som er eller min vittfolk. Så jeg gjenge de rundt og snakke av vi god. Fantastisk. Men nekka rævligt hende. Ein dagen kom Satan, djevelen, til Eva, og gjennom lydje av ormen, da slango. Og Satan ville heva at Eva skulle være ålugen mot gode, ikkje akta god, tog at ormeren Satan heta i god.
Han ville ødelegge det som Gud hadde gjort, som var så godt. Og han spurte til Eva i 1. Mosebok 3:8. Hever nå Gud sagt at tid ångkund trenger mor etter av jordstakeren og jeden? Så han sier ikke som, Gud er så strenger, du slipper ikke at jeg av. Og han sier i øyne ved Eva at hun for alls ikke at dødja, selv om hun var god i oljen. Og at det fruktene i øyne skjer stakke trenger. Og djevelen rønte så oss at lumpa Eva og fra ivast du tog som Gud har sagt. Og til etterleist honom. Og det er så ofte det samme vi åkken, at Satan han røyner av åkken at ivas om det er så som Gud har sagt. Og da er det så viktig at vi leser Bibelen og kjenner Bibelen og sier, ja, men det stender så i Bibelen, hette er det som er sagt da. Så neste spørning er, hvem mån gjør det synden, eller hva hender da synd kom inn i heimen? Gud skapte Adam og Eva ved andre og svel og ligame, og sval. Anden er den parter av menneskene som knyter menneskene i samband med Gud. Da Gud sier at de skulle dodge hvis de var rundt øvløyen, så måtte Gud vi at de får dodge andalige. Da de kjente månen mellom godt og ilt, så skiltes de fra Gud. De kunne ikke langer genge og ta seg ved Gud som æren. Tog de hadde gjort sin gjørsnakke som var skorft, gjort synd, og Gud tåler ikke synd, Gud kan ikke være her som synd er, og tog ble de skilt bort fra Gode, og de visste at de hadde vært god i øvløyen. Og de kjente seg seg, de visste at de hadde gjort også var galt, tog gømte de seg. Og nå var de bengen for Gode. Og likanlig at Bria og Adam er med øyne av dødja. Ikke i øynene nå, men spekulig akkurat som de vil teke øynene blommer opp og bråte steltjen fra rådene. Så dør du ikke på en av dem, men hun blir spekelig, spekelig viktende. Og det kan ha gått livet enn dere der, men til enda så videre vidt hvis vi tar henne rosa, som bare stender en vasa, så dør hun. Og det ser man ved Adam og Eva, det blir jo spekelig at eldes og viktende. Selv om det er litt og det var ikke veldig gammel, så viktende av det spekelige. Og som fra løy, så foretar jeg like om etter hjørnet her det var kommet fra. Like om ikke at hun ble etter til målt her som det var, her som det var skapt ur. Synden kom nå inn i heimen, og så er jeg fattelig av alt som født, undan til Jesus Kristus, finner synden av jorden. Og til han merker at alt mennesker, undan til Jesus, har arbeidt for gode av sine egne synd. Og Rambrav tror jeg nødvendig sier, alle heimeren er sikker for gode. Og dagsens minnesvers som vi får ha i dag, kan skal ikke minnes at neste vers til dette, ånden, rettviser ikke om Rambrav 3:12. Og jeg får enda av noen spørninger som jeg ikke at jeg skal huske om. Første spørninger dette, noen synd i tøyne løyve? Noen synd som du har vært om i tøyne løyve? Og nummer 2, hva gjør du i disse syndene som du har gjort? Hva gjør du til god ved henne? Eller hva gjør du? Hva gjør vi ved disse syndene som vi har vært fra løyve? Og så får jeg enda vi en spørsmål hvis jeg lurer vel vi i dag, så jeg gjør det ångelig at jeg vil ta svære, og til du er velkommen å sende svære inn til min. Hvert av hæsson ikke rett. A. God vil øyne særdur av støren synden. B. Alle synder skjer av god. C. Synd skiler dere fra gode. D. Bibelen er svære til syndetrobeleggen. Tusen takk for at du tok det videre, og hvis dette videoet gjør det der, så er du velkommen at bare med videoer, og så sender deg og døler deg videre her, viner, så skal flere kunne høre evangeliet om Jesus Kristus. Bye! Så vi ses etter neste høst, da!